Drømmer du om en større skjerm, eller kanskje du er lei av toskjermsløsningen du har, da bør du få med deg unboxingen av HP Z43, en 42-tommers skjerm laget for deg som vil ha skikkelig stor skjerm som kan erstatte alt annet. Følg med, for denne er for stor til å gå glipp av. Hei, Alexander her fra AGS. I dagens unboxing skal du få se litt nærmere på HP Z43. En 42-tommers 4K Ultra HD-skjerm, et skikkelig beist fylt med teknologi for at du skal få større glede av arbeidsdagen. HP Z-serien er betegnelsen HP bruker for avanserte arbeidsstasjoner og utstyr, så du kan forvente at denne skjermen skal levere kvalitet. I esken finner du i tillegg til selve skjermen en skjermfot, som vi skal kikke litt nærmere på litt senere i videoen, bruksanvisning, et imponerende sett med kabler som gjenspeiler alle tilkoblingsmulighetene til HP Z43. Strømledning, DisplayPort-kabel, HDMI-kabel, USB type C og vanlig USB-kabel. Som du kan se er HP Z43 en ganske stor røslig kar. Selve foten klikker du på plass slik som dette, så er skjermen klar til bruk på skrivebordet. Men la oss starte med å kikke litt nærmere på hva vi finner av tilkoblinger og knapper på Z43. HP Z43 kommer som sagt med mange tilkoblingsmuligheter. På undersiden finner du 2 mini-displayporter, HDMI-port og USB-C som kan lade og koble til skjermen på PC-en din. I tillegg finner du flere vanlige USB-porter, Kensington-lås og strømtilkobling. Her på siden finner du enda en USB-C og en vanlig USB-tilkobling som gir deg en smart mulighet som du skal få se på litt senere i videoen. Du kan justere skjermen ved å vippe foten slik som dette, eller svinge opp til 20 grader som du kan se her. HP Z43 har en skjerm på hele 42,5 tommer og er Ultra HD i 4K, som gir deg en maks oppløsning på 3840 x 2160 punkter. Skjermen har over 8 millioner piksler. Ja, du hørte riktig, 8 millioner piksler for å gi deg en skarp og fargerik opplevelse på kontoret. Visningsvinkelen er på 178 grader horisontalt og vertikalt, med et høyt kontrastforhold på 1000 til 1, og en pikselbredde på 0,245 mm for god lesbarhet når du jobber på skjermen. Z43 er lett å koble til. Du trenger bare å sette inn USB-C-kabelen i skjermen, og så koble den til PC-en slik som dette. Har du ikke USB-C, kan du bruke DisplayPort eller HDMI. Men bruker du USB-C, kan du slå på skjermen og PC-en samtidig med knappen som du finner her nede. Veldig praktisk og smart. En annen smart løsning er at du nå kan koble til USB-høyttalere, tastatur, trådløs mus eller for eksempel et webkamera til skjermen som blir aktive når du kobler til PC-en via USB-C. Så nå trenger du egentlig ikke å bruke mer enn én kabel for strøm, skjerm og alt annet utstyr når du kommer på jobb om morgenen. Men nå er det på tide å avsløre den store hemmeligheten til Z43. For dette er mer enn en skjerm for de som vil kaste terminalbrillene og få stor skrift og kjempestore ikoner på skjermen. Her nede ved siden av på-knappen finner du menyen der du kan justere farge, bilde, kontrast, slik du sikkert er vant til fra andre skjermer. Men her litt til venstre har Z43 skjult litt av en skatt som gjør denne skjermen til noe helt spesielt. Denne funksjonen gjør nemlig skjermen til en plass for samarbeid og møte. Med 2x1 Dual Split-funksjonen kan du nemlig dele skjermen i to. Når du aktiverer denne, kan du koble til en PC til og kjøre møter eller samarbeide med andre på skjermen. Dette er en kjempesmart løsning for mindre møterom på bedriften. Her kan du for eksempel bruke Microsoft Teams med kamera på den ene delen av skjermen, og dokumentet eller PowerPointen du vil dele på den andre delen av skjermen. I menyen kan du også aktivere en 4-skjermsfunksjon som kan erstatte det vanlige oppsettet i en 4-skjermsløsning. Men her slipper du at innfatningen bryter opp visningen når skjermen står side ved side, og du kan spare mye plass, kabler og penger i forhold til investeringen i en tradisjonell 4-skjermsløsning. Kjempesmart dersom du trenger en slik løsning for eksempel monitorering eller overvåkning. HP Z43 kan brukes til deg som bare vil ha stor plass til mye, men også for deg som ønsker deg en enkel løsning for møterom og samhandling.
Så hva synes du? Kunne du tenke deg en stor 42,5-tommer 4K-skjerm full av plass til alle programmer og apper? Legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet. Likte du videoen og vil se flere tips fra oss om hardware og software, kan du abonnere på YouTube-kanalen vår, eller følge bloggen vår. Vi kommer med nye videoer og tips hver eneste uke. Takk for at du så på. Vi ses i en annen video.